Ja, jeg vil også si hjertelig velkommen til stevnet vårt, og også gi uttrykk for at det veldig gledelig å se så mange nye, samtidig som vi gleder oss over dere som kommer igjen. Hyggelig å se dere. Det et overtema over stevnet i år, Herren er nær, og det vil også bli tanker her i det første møtet. Og da skal vi gå til et kjent vers i Salmenes bok. Det salme 34, vers 19. Salme 34, vers 19. Herren er nær hos dem som har et sønderbrutt hjerte, og han frelser dem som har en sønderknust ånd. Dette er en av Davids salmer. Vi vet at David har skrevet omtrent halvdelen av de 150 salmer vi har i Bibelen. Dette er en av dem. David opplevde flere tragiske ting i sitt liv. Men noe av det mest tragiske, tror jeg vi kan si, var når han falt i en alvorlig synd. I 2. Samuel kapittel 11 så beskrives denne hendelsen i detaljer. Vi skal ikke gå inn i det, men helt kort sagt så forbrøt David seg mot kvinnen Batseba. Han forbrøt seg mot hennes mann, Uria. Han forbrøt seg mot Herren selv. Ja, han brøt både det femte og det sjette bud. Og dere vet hva som står der. Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskap, eller du skal ikke drive hor. I dette kapitlet så beskrives, som sagt, denne hendelsen hos David. Peter sier i 1. Peter 5:5, Gud står de stolt imot, men de ydmyke gir han nåde. Veien til frelse, den går igjennom dette å bli ydmyket. David falt. Men hva skjedde videre? Jo, vi kan ta med altså avslutningen, det siste som sies i 2. Samuel 11, den siste setningen, det er: Men det David hadde gjort var ondt i Herrens øyne. Så forflytter vi oss til neste kapittel, kapittel 12. Og da er det at Herren sender profeten Natan til David. Og Natan oppsøker kong David. Natan, han må ha vært en god psykolog. For han går ikke rett på kongen og sier: Kong David, du har syndet. Nei, han går en omvei. Han går indirekte til David via en fortelling. Han forteller at det var to menn
Den ene var rik, hadde masse dyr, storfe og småfe, står det. Og så var det en fattig mann som hadde et eneste lam. Og dette lammet, det var et kjæledyr for denne familien. Han hadde kjøpt det, og det bodde hjemme hos dem. Det spiste ved bordet deres, og han drakk av hans skål, står det faktisk. Altså et kjærkomment lite lam hadde denne fattige mannen. Så fikk den rike mannen besøk av en ferdamann. Han fikk en gjest, men han var så gnien at han tenkte, nei, nå tar jeg ikke noe lam eller dyr fra min egen flokk. Jeg går og tar det lille lammet til den fattige, og det gjorde han. Dette forteller Nathan til David. Når David får høre denne historien, så blir han harm, som rimelig kunne være. Og så sier han, den mannen som har gjort dette, han skal dø. Da er det Nathan kan fortelle sannheten til David. Du er mannen. Og da går han også i detaljer og forteller David alt det han har gjort. Og hva skjer? David blir ydmyket. Han skjønner hva han har gjort. Han sier, jeg har syndet mot Herren, sier David. Da var det ikke mye hovmod hos denne mannen. Han var ydmyk. Og han beskriver denne opplevelsen også i salme 51 og i salme 32, og vi tar med oss akkurat det. Salme 51. Vi leser de seks første versene. En salme av David, da profeten Nathan kom til ham etter at han hadde gått inn til Batseba. Og hør nå. Vær meg nådig Gud i din miskunnhet. Utslett mine overtredelser etter din store barmhjertighet. Tvett meg så jeg blir fri for misgjerning. Rens meg fra min synd. For mine overtredelser kjenner jeg, og min synd står alltid for meg. Mot deg alene har jeg syndet. Det som er ondt i dine øyne har jeg gjort. For at du skal være rettferdig når du taler, være ren når du dømmer. I salme 32, så sier han, salig er den som har fått sine overtredelser forlatt og sin synd skjult. Salige det menneske Herren ikke tilregner misgjerning, og som er uten svik i sin ånd. Da jeg tidde, ble mine ben bortherret, i det jeg stønnet hele dagen. For dag og natt lå din hånd tungt på meg. Min livssaft svant som ved sommerens tørke. Jeg bekjente min synd for deg, og skjulte ikke min skyld. Jeg sa, jeg vil bekjenne mine misgjerninger for Herren, og du tok bort min syndskyld. Og restaureringen hos David, den forteller han i salme 51 i vers 14. Gi meg igjen din frelsesfryd, og hold meg opp ved din villige ånd. Vers 19. Offer for Gud er en sønderbrutt ånd,
Et sønderbrutt og knust hjerte vil du, Gud, ikke forakte. David kalt mannen etter Guds hjerte. Og hvordan kunne han bli kalt for det etter alt det han gjorde? Jo, for så total Herrens tilgivelse og gjenopprettelse. At det ble ikke glemt det som David hadde gjort, og det fikk konsekvenser, det vet vi videre. Men han fikk full tilgivelse, og det ble full gjenopprettelse. Vi siterte Peter i starten. Jakob sier akkurat det samme i kapittel 4, vers 6. Gud står de stolte imot, men de ydmyke gir han nåde. Da profeten Jesaja i kapittel 6 fikk se Herrens herlighet, så ble han knust. Da sier han, «Jeg en mann med urene lepper, og jeg bor iblant et folk med urene lepper.» Da var det hans tur til å bøye seg. Så skjer det at en engel rører ved ham, og så lyder det, «Din misgjerning tatt bort, og din synd sonet.» I salme 103, vers 12, står det, «Så langt som vest er fra øst, eller motsatt, øst er fra vest, lar han våre misgjerninger være langt fra oss.» Det ville vært stort om det stod fra syd til nord, men da lå det en ende eller en begrensning. Fra øst til vest er det ingen grense. Jeg utsletter dine overtredelser som en tåke, og dine synder som en sky, står det også i Jesajas 44:12. Herren er nær hos den som har et sønderbrutt hjerte, og den som har en sønderknust ånd. Vi tar med oss fariseer og tolleren i tempelet. I Lukas 18 leser vi om disse to som gikk opp til tempelet for å be. Fariseeren, han sto oppreist og fortalte Gud hvor prektig han var. Han var ikke hverken det ene eller andre, han var ingen synder, han var ingen horkar, han var ingen tyv, han ga tiende, og han var i hvert fall ikke sånn som han, tolleren som står der nede. Ingen ydmykhet. Tolleren løftet ikke blikket, står det. Han slo seg for sitt bryst, og så sa han, Gud, vær meg synder nådig. Han gikk rettferdig gjort hjem til sitt hus, vet vi. Veien til frelse, den går gjennom ydmykelse. Ingen stolte hjerter har behov for evangeliet. Den som knust har behov og får tilgivelse og gjenopprettelse. Nå skal jeg være litt personlig. Jeg opplevde som 19 år gammel ung mann å pådra meg det man kalte for dobbeltsidig lungebetennelse. Jeg var hjemme hos mine foreldre da, og vi trodde at det var en vanlig forkjølelse, men så var det noe langt alvorligere, og jeg ble dårligere og dårligere. En natt, det står tindrende klart for meg i dag også, så ble jeg så dårlig at jeg tenkte, nå dør du, Sigmund. Vet dere hva? Da var det en mann på 19 år som hadde et sønderknust hjerte. Jeg visste, nå går jeg fortapt hvis jeg dør.
Jeg banket i veggen fra rommet mitt, og far og mor hørte lyden og kom inn. Og jeg sa, nå må dere be for meg. Og det gjorde de også. Og Herren var nær, og Herren frelste meg. Det gikk noen dager før jeg fikk frelsesvisshet, det må jeg innrømme. Men det forårsaket egentlig en ting, og det var at min kamerat Ragnvald ble også frelst. Jeg skal ikke gå i detaljer her. Jeg ble radikalt frelst. Jeg gikk bokstavlig talt ifra ungdomshuset til bedehuset. Det var farvel til ungdomshuset, og så var jeg velkommen i bedehuset. Ja, så har det vel da vært nærmere 60 år med et liv på hallelujatoppen. Nei. For meg passer det som Jakob sier i kapittel 3, vers 2. Vi snubler alle i så mangt. Mang en gang har jeg gjort og sagt ting jeg ikke skulle, og igjen er jeg blitt ydmyket. Johannes i sitt første brev sier en del om vårt forhold til synd. Han sier blant annet i kapittel 3, vers 6, «Vær den som blir i ham, synder ikke.» Jaha, skal det være slik, ja. Er du i ham, så synder du ikke. Hva betyr det egentlig? Jo, jeg har fått forklaringen, og den fikk jeg av en av de første utgivere av Bladet Evangelisten, av gamle Adolf Bjerkreim. Han sa, det betyr egentlig ikke å falle i synd, men det betyr å praktisere synd, leve i synd. Den som er født, eller den som blir i ham, synder ikke. Folk skal snart høre, det går an å falle i synd. Og jeg må si at en av vår tids store forførelser, det er å fremholde at det går an å leve i synd og likevel være en kristen. Og da tror jeg mange av dere vet hva jeg tenker på. Det går ikke det. Den som blir i ham, lever ikke i synd, praktiserer ikke synd, du kan falle. Og det er jo akkurat det Johannes sier i dette brevet her. Han sier, mine barn, dette skriver jeg til dere for at dere ikke skal synde. Ja, det var et ønske for Johannes at vi ikke skulle synde. Men så sier fører han til videre. Og hvis noen synder, ja, da er han fortapt. Nei, han sier ikke det. Og hvis noen synder, har vi en talsmann hos Faderen, Jesus Kristus den rettferdige. Og han er en soning for våre synder, og ikke bare for våre, men for hele verdens. Altså, det går an å falle i synd, men du kan ikke ligge der, du kan ikke praktisere det, du kan ikke leve i den, hvis du hører Gud til. Og det tror jeg med erfaringen for mange av oss. Vi kan forgå oss, vi kan falle, vi kan snuble, men vi bøyer oss og erkjenner vår synd, slik som også David gjorde. I Johannes 8, Johannes evangeliet 8, så leser vi om kvinnen som ble tatt i hor. Når hun stod alene igjen med Jesus, og han sier til henne, har ingen fordømt deg? Nei, ingen herre, sier hun.
heller ikke jeg fordømmer deg, gå bort og synd ikke mer fra noe av. Jeg tror ikke denne kvinnen ble syndefri fra det øyeblikk, men hun la om livsstilen. Hun levde ikke lenger i det livet hun hadde levd. Slik er det å få med den levende Gud å gjøre. Og så stor er Herrens frelse, så stor er gjenopprettelsen for den som kommer. Og så vil jeg avslutningsvis si, når Jesus dro ifra oss her på jorden, vi har feiret pinse, vi har feiret Kristi himmelfartsdag, når Jesus dro hjem til himmelen, så dro han ikke hjem bare for å være i himmelen, men det står i Hebreerbrevet 7:25. Derfor kan han også fullkomment frelse dem som kommer til Gud ved ham, da han alltid lever til å gå i forbønn for dem. Kjære venn, vi har en forbeder ved tronen. Også når det går galt for oss. Og vi vet at Peter, som også falt på sin måte, ja, det var et alvorlig fall det også, så sier Jesus, jeg ba for deg at din tro ikke måtte svikte. Og så skulle han få være til hjelp for sine brødre når han omvendte seg. Stor er Herrens frelse. Herren er nær hos dem som har et sønderbrutt hjerte, og han frelser dem som har en sønderknust ånd. Amen.